Glory to God. Glory to God. Amen. Halleluja. Hei, hei alle sammen, og vær velsignet i Jesu navn. Amen. Mitt navn Levi Jensen, og jeg hovedansvarlig for Levis ministry. Jeg en evangelist, og jeg reiser rundt i Norge, og så forkynner jeg Guds ord. Jeg også en sånn som går rundt på gatene, og så helbreder jeg syke folk, forstår du. Ja, jeg gjør det. Halleluja. Vi legger hendene på de syke, og så blir de helbredet. Amen. Jeg har masse engasjement, jeg har mange baller i lufta, for å si det sånn. Vi har også et bredt arbeid, også innad på Facebook, der vi holder opp og går noen grupper. Og der jeg en hovedperson også, og jeg underviser i grupper, forstår du. Halleluja. Så det veldig fint. Og jeg vil si det at det som har kommet fram nå blant de ungdommene, og de folka som jeg underviser, så har jeg også skrevet mye på Facebook om at Norge skal bli frelst. Og det noe jeg brenner for. Jeg bare håper at det skal skje, forstår du. Amen. Halleluja. Og da det flere som har skrevet det, at få Levi på Stortinget, halleluja, så at Norge kan bli frelst, forstår du. Amen. Det ikke noen visjoner jeg har i den retningen at jeg skal på noen gang på Stortinget og så forkynne, og så være der og så regjere. Ikke det hele tatt. Ikke det. Men jeg har noen ideer rundt det. Forstår du meg? Og det det jeg ønsker også å komme med på denne filmen her sånn. Som du sikkert har sett, så kaller jeg den filmen her for å inkludere oss kristne til et bedre og billigere samfunn. Jeg ønsker da at vi kan ta en prat om dette her nå, forstår du. Halleluja. Fordi at du skjønner det, min venn, at i Bibelen så finner vi rammer for et godt og et trygt miljø. Amen. Og det Bibelen tar seg om dette her, forstår du. Halleluja. Det for at Gud kjærlighet, og alt basert på kjærlighet, forstår du? Og Bibelen vil da ta seg an om at eldreomsorgen opp og gå, og barnearbeid, forstår du? Skolearbeid, ungdomsarbeid og sånt nå, det flyter inn i et bra, balansert samfunn, forstår du? Halleluja. Så jeg ønsker det, å komme på banen, at vi kristne kan være med og så påvirke samfunnet på en mye bedre måte. Halleluja. Og det en veldig viktig ting. Så jeg ønsker nå så bare påvirke de kreftene som i politiske verden, og at ikke man utelukker oss som virkelig kan bidra med noe positivt i samfunnet. Så vi kristne et bra potensiale å utnytte seg av på forskjellig mange arenaer, forstår du. Halleluja. Og så som Bibelen også forteller om, det jo da i de profetiske bøkene, så har du da at alle kongene som regjerte, forstår du? De kongene, de var avhengig av profeten, forstår du? Så at det som skjer det at når kongene skulle gå inn og ta en viktig avgjørelse, forstår du? De handlet gjerne om at de skulle gå i krig og gjøre andre ting som hadde med stor kapital å gjøre, stor omveltning å gjøre. Så tørte ikke kongene å gjøre noe før de hadde pratet med en profet. For når landet sto overfor en krise, da måtte kongen få tak i en profet. Hvorfor det? Fordi profeten hørte fra Gud. Amen. Og det veldig viktig at når et land styres av presidenter og keiser eller hva det måtte være, eller storting og sånt nå, at man har en profet, en Guds mann til stede. Halleluja. For da vil landet absolutt ha riktige beslutninger i enhver situasjon da, om det gjelder å hjelpe til og så starte forskjellige kommittéer og spytte inn penger i forskjellige aktiviteter og sånt nå. Så at man ikke blir lurt, så det fint å ha en profet, forstår du. For at det sånn Israel bygd opp. Man hadde bestandig en profet, og det har de sikkert i dag også. Jeg vet at i Amerika så har de årekker hatt profeter inn på der presidenten tar avslutninger, tar også og bestemmer forskjellige ting. Så har de bestandig en profet de prater med, forstår du. Halleluja. Når de kritiske ting, det profeter her som hjelper de videre, forstår du.
Halleluja. Og det er en annen mann også som når du tenker på det, at Guds visdom er så mye større enn menneskers visdom. Så det at vi inkluderer Guds visdom inn i politikken, så er det så mye bedre, forstår du. Halleluja, et godt samarbeid der. For Gud, han elsker mennesker, han vil at menneskene, landet skal komme inn i rikdommer og inn i velsignelser, forstår du. Halleluja. Og ja, da vil jeg nevne en kar som det står om i Bibelen, og det er Josef. Halleluja. Josef, det var jo sønnen av Jakob, og de bodde i telt i ørkenen, forstår du. Amen. Så var Josef så uheldig, vet du, at han ble solgt som slave fra ørkenområder og inn i Egypt. Forstår du meg? Og han kom inn der, og han kom inn i et palass, forstår du? Og så begynte han å ordne med regnskap og forskjellige ting og produksjon som de drev med der sånn. Og det som skjer er at nå begynte det å bli voldsom profit på alt det han begynte å produsere for denne karen han bodde hos som slave. Han gikk til i huset der, og voldsomme rikdommer kom inn, og de skjønte ikke hvordan det var mulig. Nei, det er veldig rart, fordi at Josef, han bodde i et telt i ørkenen. Han var bare en guttunge, forstår du. Nå begynner han også å overta økonomien og styringen i palass. Han har slaver under seg, han får de til å jobbe riktig, forstår du? Og alt det som gjør, det blir bare investeringer, og de tjener masse på dette her, forstår du? Halleluja! Så at den mannen her, han havner også på slottet, forstår du meg? Og han begynner å styre landet, han begynner å overta styringen på økonomien, og nå begynner å tjene voldsomt. Rikdom er landet blir da heisa veldig opp økonomisk, og det blir et rikt land. Hvorfor? For de har satt inn en Guds mann inn på Stortinget, nå er det han som regjerer. Han er finansministeren i Egypt. Og nå begynner han også å styre om forskjellige matprodukter, og han deler ut, han tar inn penger. Han begynner å styre, det er bare en guttunge. Forstår du meg? Han har bodd han er født og oppvokst i et telt i ørkenen. Han har ikke greie på å styre landet han. Han har ikke greie på det. Nei. Ha ikke peil. Men du skjønner at vi har den hellige ånd i oss, vi kristne. Og vi har Guds visdom. Vi mangler ingenting. Og derfor er det så viktig at man kan inkludere den kristne mann som er født på den ny og har den hellige ånd i seg. Slepp oss til, forstår du? Og vi vil hjelpe til i byer og kommuner og overalt, forstår du? Det er det som gjør, fordi gevinsten er hos staten. Gevinsten er i kommunen, forstår du? Fordi vi sparer penger, det er de som får en vinn-vinn-situasjon her. Amen! For at når vi kommer inn og velsigner, så vil Gud være med oss. Og når vi kommer inn på Stortinget, når vi kommer inn i kommunens byråkrati og sånn, og styrer litt, så vil da velsignelsen komme inn i byene, forstår du? Og da vil ting være opp og gå. For det er det som har vært Guds intention hele tiden. Å komme inn som konge, og komme inn som ledere og profetere sammen med kongen, forstår du? Halleluja! Og det er det som er så fint, forstår du? Halleluja! For at vi skjønner det alltid på utgiftsposten, kan du si, på statsbudsjettet og kommunale budsjetter, så er vi klar over at det som belaster den norske økonomien, det er for eksempel sånn som kriminalitet. Det er en stor belastning for den norske økonomien. Og rusmisbrukere, det er en utgiftspost som er veldig dyr her i landet. Og fattigdommen er også en utgiftspost, forstår du meg? Lite produktivt, og det er bare utgiftspost. Og syke også er også en stor utgiftspost i Norge. Syke folk, vi skal ha behandlinger, operasjoner og oppfølginger og sånne ting, forstår du? Det her er dyrt, forstår du? Halleluja! Og jeg må si da at det fellestrekket for de gruppene som jeg nevnte nå, det er at de har et feil tankesett. De har et feil tankesett. Fordi at menneskets tanker vil produsere deres fremtid. Amen! Halleluja. Sånn at det riktige tankesett vil da gjøre at de vil få et annet, de vil oppfatte livet på en annen måte, og de vil komme inn på det mer positive sider ved sitt liv, forstår du. Halleluja. Sånn at Bibelen sier det, at en mann
slik han tenker. Ja, så sånn jeg tenker, sånn blir mitt liv. Derfor så sier jeg gjerne da at mine tanker vil produsere min fremtid, forstår du? Halleluja. Så når jeg kan komme inn på arenan og hjelpe folk og så få de til å tenke riktig, så vil deres liv bli snudd opp ned, og de vil tenke, og de vil få positivt, og de vil forandre sitt liv til det positive. Så da, en som har tyv, han vil ikke stjæle mer, for han vil bli velsignet. Han får forståelse av oppfattelse av livet på en annen måte. Alle mennesker ser verden gjennom sitt tankeliv, forstår du? Halleluja. Så at du oppfatter da livet og verden på en annen måte når tankene blir forandret. Og alt jeg nevner nå, det står i Bibelen. Halleluja. Så det finnes ikke noe bedre politisk program enn det som står i denne her. Amen. Halleluja. Så sånn er det, vet du. Glory to God. Amen. Så jeg vil si det, at hvis vi kommer inn på arenan, så vil allting gå og bli en bedre flyt på det, forstår du. Fordi at jeg ønsker da at vi kan gå hånd i hånd sammen med det offentlige, sånn at hvis vi kan bli sleppet inn på sykehuset, forstår du. Vi kristne har blitt holdt vekk lenge, men jeg må si det at jeg har gått på gatene nå i 7-8 år og lagt hendene på de syke, og de blir helbredet. Mange herlige helbredelser har jeg sett, forstår du. Amen. Så hvis vi kan få lov til å komme inn på sykehuset og så be for den som vil, forstår du. Halleluja. Så vil de bli helbredet, og sykehuskøen blir forkortet, det går fort der imellom, forstår du. Halleluja. Så det ønsker jeg at det er mulig å få til i fremtiden. Amen. Og jeg ønsker da at vi kan få lov til å bli sleppet inn i fengsler, forstår du? At vi kan være der til for å møte deres behov. Amen. Sånn at det blir legedom, og de får visdom, og de får et nytt tankesinn, forstår du? Og deres liv blir snudd opp ned, forstår du? Halleluja. Og de får et nytt liv. Amen. Så det er så fint. Og vi ønsker også å komme inn på ungdomsskoler og skoler, forstår du? Halleluja. Sånn at vi kan komme inn og så undervise ungdommen også. Forstår du? For det her er veldig fint å komme inn med dette her på siden, sånn at ungdommene kan få visdom i livet, forstår du? Halleluja. På en måte som vi har forståelse av. Amen. Ja, og det er det jeg driver med i dag. Jeg underviser mange tusen med opplæring av et nytt sinnelag, kan du si, at tankene blir snudd opp ned, sånn at det negativt forsvinner. Amen. Du skjønner da at hvis ikke du har tro, hvis du er en usikker person, og du har ikke tro på noen, du vet at den som tror ser muligheten, og den som tviler ser begrensningene, forstår du. Så jeg ønsker at du skal få tro, du skal få forståelse av hvem du er, og at du har muligheter, forstår du. Halleluja. Så at du griper mulighetene, i stedet for at du er i begrensningene, forstår du. Dette er veldig viktig. Vi ønsker også å komme inn på gamlehjem, forstår du. Halleluja. For det er mange herlige folk der som ønsker omsorg, som ønsker hjelp, forstår du. Mange enslige eldre. Vi har lyst til å komme inn der, forstår du. Og besøke eldre, være hjemme hos de, og så stelle med de, og sånt noe. Og vise kjærlighet, Guds kjærlighet, å være der hele tiden for dem, forstår du. Forstår du? Amen. Halleluja. Og det resultatet av dette her er at sykehuskøene vil betraktelig minske, og det blir redusert kriminalitet her i Norge, fordi at vi hjelper til, forstår du, sånn at de får nye tanker, og folk har ikke lyst til å stjæle og være kriminelle med, for vi at vi har da i Norge da mange blir frelst, som tar imot Jesus, som vi ønsker hjelp, og da får de Guds kjærlighet, og de får den hellige ånd i seg, og da har de ikke det behovet for å stjæle og ruse seg, og masse sånt, nå forstår du. Det blir mindre fattigdom, for Gud velsigner rikelig, halleluja, med Guds visdom, så vil dette her bli delt ut riktig, forstår du. Halleluja. Det blir mindre rusavhengighet i Norge. Amen, halleluja. Så, og det handler om at når du får tak i den hellige ånd i deg, så vil du nå bli ruset på livet. Du blir fylt med fred,
og kjærlighet og hvile og glede. Og det en helt annen. Du har ikke noen stressfaktorer, og du har ikke noe, og trivselfaktoren, den bare øker. Halleluja. Og alt kommer i balanse, forstår du. Forstår du. Så det her veldig viktig. Også få en forståelse av dette her, forstår du. At du stepper fra dette her trangen med å ruse deg. At du kan gå over i det guddommelige, forstår du. Og så bare fylle deg med Guds herlighet. Og så blir du ruset på Gud i stedet, og da blir livet så mye bedre. Jeg snakker om erfaring her altså. Halleluja. Og da vil det bli mindre rusavhengighet i Norge, forstår du. Halleluja. Så det vi ønsker, og det her bare en appell, forstår du, til dere vise folk der ute, politikere og hva du nå enn for noe, så ønsker jeg deg at dere kan inkludere oss som brennende for Jesus, at vi kan komme inn og hjelpe. Halleluja, vi vil gjerne være der, vi vil gjerne være med på sykehusene og hjelpe til, forstår du. Halleluja, være der og prate med folk, lov oss få lov til å komme inn på sykehusene så vi kan ta og tid og prate med folk og vise Guds kjærlighet, forstår du, og be for den som vil. Halleluja. Og da kunne jeg tenkt meg det i fremtiden, ja, at det er slike skjemaer som er på sykehusene, og hvert individ som er av pasienter, at de selv skriver under på dokument som sier at sykehuset fraskriver seg all ansvar fordi at de søker hjelp gjennom kristne folk som kan be for dem, forstår du. For at det er der sykehusene er veldig redde for at de står i samarbeid med kristne, men da slipper de det, for de fraskriver seg all ansvar, sånn at når jeg kommer inn og jeg ber for syke, så har ikke sykehus noe med det å gjøre. Amen. Så alt jeg gjør, jeg legger hendene på deg, så sier jeg, bli helbredet i Jesu navn. Og så går jeg, og så blir pasienten helbredet, halleluja, dagen etterpå så fakker det med sin hjem, halleluja. Og da er senga klar til neste mann, amen. Og når vi kan stå sammen, skjønner du, Jesus hadde med seg blant disiplene, så hadde Jesus med seg en lege, amen. Vi er ikke mot leger, men vi vil gjerne ha samarbeid med leger. Jeg ser masse, daglig så ser jeg masse helbredelser, halleluja, og det er herlig å være med på det. Så jeg åpner, ja, og håper på åpne dører inn i institusjoner, og det psykiatriske, og inn på sykehuser og sånne ting, halleluja. Og kan tenke deg det, vet du, at det som jeg synes er leit, det er jo det at på mange sykehuser så finnes det da barn som er kreftsyke barn, deres liv blir veldig forkortet på grunn av sykdommen, og da synes jeg det er nesten litt urettferdig at ikke man gir sånne evangelister som meg, som har helbredelsesnådegave, sjansen til å komme på sykehuset for å be for sånne som kan egentlig få sitt liv helbredet i Jesu navn. Så jeg bare håper på det i fremtiden, at ikke legene skal lukke dørene for oss, men at de gjerne vil åpne dørene sånn at vi kan komme inn der og være med som samarbeidspartner med legene, forstår du. At vi, alt vi ønsker, det er bare være sammen med de syke og holde dem i hånda, og så vise dem kjærlighet, og så fortelle dem om hvor god Jesus er, og så få lov til å be for dem, og så reiser vi. Det er ikke noe mer enn det som skjer, vi skal ikke lage noe rabalder, ingenting. Ja. Og vi ønsker å bare være der, for at Jesus ønsker å helbrede alle. Bibelen fungerer, han har og den har fungert i mange tusen år, og vi legger hendene på de syke, og de blir helbredet, forstår du. Så det er det vi ønsker, vi vil inn på sykehuset, vi vil inn på fengsel, vi vil inn i ungdomsskoler og barneskoler, vi vil inn på gamle hjem, asylmottak, det psykiatriske avdelinger og institusjoner for øvrig. Halleluja, slepp oss inn, og du skal ikke angre, forstår du. Dette her vil, dere vil se resultatet på den økonomiske siden. Dere skal få se gevinsten. Det går i deres favør, fordi at det er dere som vil tjene på dette her, for vi gjør dette her gratis. Vi går bare inn og legger hendene på de syke, forstår du. Halleluja, og de vil bli helbredet. Amen. Og det er det som er så fint, halleluja. Og jeg vil si det, at det er Guds kjærligheten som er drivkraften bak dette her og i dette her.
Guds kjærligheten er motgiften til kriminalitet. Guds kjærlighet er motgiften til fattigdommen. Guds kjærlighet er motgiften til all sykdom. Ja. Guds kjærlighet er ikke motgiften til alderdom. Tusje, jeg kan ikke legge hendene på folk på gamlehjemmet og be om at de skal bli yngre. Nei, det ikke det som meningen. Men jeg ønsker å være der og til stede sammen med eldre folk. Amen. Halleluja. Jeg har vært med på sånn arbeid, sånn at jeg reiser rundt, og så har vi spilt musikk på gamlehjem, og vi har synget på gamlehjem, og vi har vært med på å prate med eldre folk, og vi har bedt for dem, og de har fått et sånt herlig liv, forstår du, i dette her. Og vi ønsker at sånne dører skal åpne seg, for jeg vet det er masse eldre folk som sitter ensomme rundt, som ikke har folk som kommer på besøk til dem eller noen ting, og vi ønsker å være der, åpne dører for oss, for vi er full av kjærlighet, ønsker å bare strekke hendene ut og hjelpe det norske folket. Jesus elsker de folka, forstår du. Halleluja. Og du vil se at utgiftsposten i staten vil bli mye bedre, forstår du. Halleluja. For at du skjønner at når vi reiser rundt og helbreder folk, så vil det vi forebygger menneskets grunnverdier, når vi kan hjelpe dem på alle nivåer. Gud er god, han elsker alle menneskene, forstår du. Ikke utelukk ham, ikke gjør det. Inkluder oss kristne, forstår du. Halleluja. Det blir ikke noe strek i regnskapet for all del. Det vil bare være på plussiden i så fall. Halleluja. At gevinsten skal være i staten, og at de ser at vi kristne, at det er organisasjoner som er sånn som oss. Store organisasjoner som er registrerte og har fulgt vårt arbeid, så håper jeg at det er rom for at dere kan åpne opp dørene for oss, forstår du. Halleluja. Amen. Så det jeg ønsker også å si til deg nå, det er at hjelp oss, sånn at vi kan hjelpe dere. Det er vårt slagord. Så det er så langt jeg kommer til å strekke meg inn i den politiske verden, ikke noe mer enn det. Men jeg ber Herren velsigne det valget som er nå, mandag 11. er det vel? Mandag 11. september så er det stortingsvalg, og jeg bare vil be for det, og velsigner det i Jesu navn. Amen. Jeg velsigner kongen, jeg velsigner dette landet her i Jesu navn. Og jeg håper da, himmelske far, i Jesu navn, at det blir åpne dører for oss nå, at vi kan legge vekk barnsligheter og dårskap, og at vi kan tenke lengre frem, at vi kan være flere som er spillet på lag, og at vi kan forebygge det støtteorganet som finnes. Halleluja. Og at du kan ha med oss som er frelste, som har Guds kraft i oss til å helbrede og ha Guds visdom. Halleluja. Og ha vårt med som spiller som på lag, at vi spiller det sammen. Halleluja. Så at vi får opp produktiviteten i dette landet her. Du kan tenke deg at det er mange som nå står i kø for å komme på trygd. De behøver da ikke å gjøre det, for de blir helbredet, og de kan gå i arbeidsliv igjen. Og det blir oppvekst i Norge at allting opp og går, forstår du, på grunn av Guds godhet. Amen. Og det jeg ønsker å si på tampen nå, det er at det her det har ikke noe med at vi kommer til å tvinge noe kristendom over huet på folk her i Norge. Det har aldri vært intention. Halleluja. Men det som jeg prøver å si, det er at vi ønsker å hjelpe den som vil ha hjelp. Amen. Så derfor så er det umulig for oss å redusere helt fattigdom. Det er umulig for oss å redusere helt sykdom og kriminalitet, fordi at det er ikke alle som vil være med på dette her, og det er frivillig alt dette her. Så da den som er rusmisbruker, som ønsker å komme ut av det, da ønsker vi være med og hjelpe dem. Vi ønsker å hjelpe dem ut av fattigdom, den som er i fattigdom. Og vi ønsker å hjelpe dem som er kriminelle til å komme ut av det, forstår du. Halleluja. Så vi er her, og vår agenda og vårt program står i denne her, forstår du. Halleluja. Du skjønner det at Gud er livsarkitekten? Ja,
Han står bak livet, han har designet livet, og her har du bruksanvisningen hvordan mennesket bør leve. Amen. Og man har i årekker nå prøvd å skvise ut de kristne av verden. Man vil ikke bøye seg for noe av det. Du skjønner det at jeg bare nevner en liten ting her. Og det er jo egentlig en viktig ting også. Det er det at Noah, vet du, når han la til kai, vet du, halleluja, så hoppet en av sønnene ut, eller to av sønnene, det er Ham, Sepp og Seth og Jafet. Da er det Ham og Jafet, de satt i gang og bygge en by, forstår du? Og den byen, det var jo Babylon, forstår du? Og den byen der de begynte å bygge den byen her nå, det var av sine egne systemblokker. De kunne ikke bruke naturstein. De måtte støpe etter sin egen oppskrift en stein, en blokk, en systemblokk som de begynte å bygge det tårnet, og de bygde by av dette her. Og den systemblokken, det er et symbol på et verdenssystem, og det systemet er bygd sånn opp i byråkratien, startet i den byen, at man skal leve i et system, i et byråkrati uten Gud, forstår du. Og i den byråkratien så har vi laget lover og regler og sånne ting, men ingen av de reglene og lovene klarer å fange opp alle problemene som du har i et samfunn. Sånn som jeg nevner av utgiftpostene som er da med rusmisbrukere, kriminalitet, forstår du, og syke og omsorgstrengende personer og sånt noe. Systemet klarer ikke, og fordi at Gud kom inn i denne her, når Gud kom inn i den byen, når de holdt på å bygge det, så talte Gud Babel, forstår du? Og Babel, det betyr forvirring, forstår du? Og byen var bygd opp til en viss høyde, og da stoppet de å bygge, for når Gud sa forvirring, så ble de spredt med språk, forstår du? Og det er ikke bare det at de hadde forskjellig språk, og de forstod hverandre ikke, men det er nettopp det at menneskene i verden i dag, i bysamfunn og statens byråkrati, kan du si, Storting og sånne ting, de har en forståelse opp til et visst nivå, og så rakner det, forstår du. Fordi de kan bygge opp med et visst nivå, og så har man ikke mer kunnskap, det ligger under et tak, og det er der Gud satt taket når han sa Babel, forstår du. Det har ikke noe med at det er noen som prater koreansk, og andre italiensk, og noen dansk. Nei, det er ikke det som er forvirringen. Men det er bare nettopp det at jeg forstår ikke en bergenser engang. Vi kan til et stadie så begynner vi å forvirre hverandre, for det er forskjellige tanker bak våre ord, forstår du. Vi bruker nok samme ord, men vi har forskjellige tanker bak våre ord, og det skaper en forvirring, forstår du. Halleluja! Men når du har Guds visdom i deg, så bryter man med forvirringen, forstår du, og taket det forsvinner, for da opererer man på i en annen dimensjon som styres av Guds visdom. Amen. Og der kommer det inn med at kongene måtte ha en profet. Halleluja. Så jeg håper det at man egentlig finner seg selv her og ønsker da at vi som er åndsfylte kristne personer ønsker oss som samspillere, som partnere på banen til å være med og styre det landet her. Vi setter kurs mot velsignelsen. Amen. Så kommer vi velberga hjem alle mann. Halleluja. For det er det som Bibelen fanger opp. Den fanger opp alt som er av velsignelse. For det er Guds intention. Gud ønsker det at vi alle skal være velsignelsen. Vi ser det selv hvordan Gud har velsignet dette landet her. Og han ønsker fortsatt å velsigne dette landet her. Og jeg skal si deg hvorfor det er så velsignet, og det er nettopp det at det er en lov i Bibelen som sier at gi så skal du få, forstår du? Amen. Og Norge er en rik nasjon fordi vi har vært den som har gitt mest i verden. I forhold til befolkning så har vi vært mest spreke på å gi ut til kriserammede land.
og kriserammede situasjoner i land, forstår du? Halleluja, og vi har vært veldig der å gi og hjelpe. Og da har vi aktivisert den loven som Gud sier. Gi, så skal du få. Halleluja. Så vi har fått det rike mål, og dette landet er velsignet, og jeg ønsker å være med på å være videre, sånn at vi kan fortsatt være velsignet. Men dette jeg prater om nå, det program jeg prater om nå, det har nettopp med at den agendaen, det skal nå hvert enkelt menneske som ønsker hjelp. Og jeg står i samarbeid med flere menigheter, og jeg vet at det er masse gode brødre rundt i dette landet her som ønsker å hive seg inn og hjelpe til der de kan, altså. Halleluja. Inkluder menigheter som er åndelige kristne brødre inn i forskjellige kommuner, i skolearbeid for eksempel, leksehjelp. Det er masse ting vi kan være med på, forstår du? Og jeg ønsker det at vi skal viske vekk grenser mellom barn og voksne og eldre, sånn at eldre kan komme, pensjonister blir med, vet du, inn i skolen og hjelpe med leksarbeid og sånne ting, og være med og inkludere dem på mange områder, at barn er sammen med eldre, det er veldig sunt, sånn at ikke man blir satt i bås og blir skilt, forstår du. Halleluja. Så sånn er det. Amen. Så det var en appell som jeg ønsket å komme med, fordi at det var vel en utfordring i gruppa mi som sa at jeg får Levi på Stortinget, og da sier jeg da at nei takk, det vil jeg ikke, men jeg ønsker å bare komme med den appellen her sånn, til politikerne. Amen. Så jeg er mer enn klar, jeg og mitt team, til å bli med og besøke på eldrehjem og være aktiv i skolearbeid og på fengselsarbeid, fordi at dette er ikke fremmed for oss. Jeg har vært med i fengselsarbeid. Ja, jeg har vært rundt og bedt for syke, og vært og forkynt i fengsler. Jeg har vært på sykehus og bedt for syke, og jeg har også vært på skole og pratet med folk, og reist rundt med det, og jeg har også vært på gamlehjem og bedt for syke, forstår du. Halleluja. Og jeg har sett veldig gode resultater av det, og jeg bare ønsker det at flere dører skal åpne seg for oss. Vi har masse samarbeidere i Levis Ministry, og jeg ønsker det at vi får en beskjed på dette her. Amen. Og jeg vil, er flere som ønsker det og kan ta kontakt med oss, så skal jeg under filmen her, så skal jeg skrive vår e-postadresse. Så håper jeg det at det er kommuner som slenger seg på her og ønsker at å inkludere kristne inn i dette arbeidet her, forstår du. Halleluja. Det er økonomiske vinst, og ikke bare det, men det er folk som får bedre livskvalitet igjennom det programmet vi har. Halleluja. I Jesu navn. Amen. Så tror jeg vi bare runder av her, og så bare velsigner jeg i Jesu navn det stortingsvalget som kommer til å skje nå 11. september. Og jeg oppfordrer dere alle sammen til å møte opp i valglokalet i deres byer, og så velger dere. Fordi hvis ikke, så vil deres motstander ta deres valg, forstår du. Halleluja. Fordi at den som ikke velger, har også valgt, forstår du. Den som ikke velger, han har valgt, for at din stemme blir lagt til flertallet. Så du slipper ikke å velge, forstår du. Så absolutt, ta også velg. Gjør det. Amen. I Jesu navn. Så ha det bra så lenge, og vær velsignet i Jesu navn. Amen.